Hallo, Thomas her. Nå i fördags, eller i forrige så var jeg såpass heldig at jeg fikk skottet med en bever. Det er egentlig nok så stor bever på 22,3 kilo. Så det jeg skal gjøre nå, at jeg skal vise fram måten som jeg får en bever på. Så forhåpentligvis så blir det litt lettere for andre å ta vare på skinnet også. For skinnet på en bever er utrolig verdifullt. Du kan logge ut gode både situnderlag og sende inn og få det garvet, så kan du få både huvud og våtet av det. Så hvis du ikke skyter en bever, ikke kast det. Prøv å ta vare på det selv. Det er en utrolig lærerik prosess og artig å drive på med. Så da får jeg bare sette i gang, og så håper jeg at det går an å lære noe til det her. Da kjører vi oss på. Da skal vi i gang med å flå beveren, og det er jeg hele tiden å begynne med å ta rundt føtten først. Så også på skarpe knivet, begynne rundt slik. Så skal vi gjøre det rundt alle føtten. Og inni her har du et ledd som du, hvis du leter litt, så greier du å finne så du kan knekke det til der. Men jeg liker å bruke øks, for det går litt fort her. Jeg viser at jeg har fått snittet opp skikkelig på alle føtten først. Nå har jeg snittet opp rundt alle føtten og fått et godt snitt. Og det gjør da at jeg har en skarp øks her, og så bare kakker jeg tå ledda. Så logger vi oss et snitt rundt rumpa også. Rundt hele. Og her kan du bruke øks hvis du vil, men det er bare å knekke bak slik, så finner du plassene som du kan ta det til. Enkelt og greit. Det vi begynner med er at her bak så har vi utløpet som jeg kaller det så fint. Da logger vi et snitt opp inntil åpningen. Så gjør vi det samme fra OGA til, og så går vi hele veien opp til underkjeven på beveren. Har du en skarp kniv, så er det utrolig fort gjort. Og her er det fint å ha en bukåpner som du bruker på alt annet gjort vilt også. Det koster helt opp, så det kommer ut opp der. Og nå, hvis denne beveren her hadde vært tatt med en gang som jeg hadde skått inn, da, kan du si. Så hadde det vært mye lettere å bare
rive i tåskinnet, kan du si. Så du bruker knoken til å knoke det tå. Men siden den her er litt kald og litt stivvorte, så er ikke det så enkelt lenger. Så da bruker vi en flåkniv. Så flår oss godt inn til kroppen, for oss vil ikke logge hål i skinnet. Når du kommer her nede, så tar du bare en ring utenfor utløpet. Bare flår oss nedover godt inn i kroppen. Så når vi flår, så må vi huske på at vi har en hel kniv, og vi har ikke bare en spiss som vi skal flå med. Så husk å bruke hele flata på kniven. Og om det blir litt kjøtt og fett med på skinnet, så har ikke det noe å si. For da kan du få til enkelt etterpå. Her bak må vi være forsiktige, for her er skinnet såpass tynt at det er lett å lage hål. Her ser dere nå at foten kommer frem her. Da bare flå seg ned ved foten, så ser dere at dere vil få der kappa stå foten i sted, så det hålet kommer frem da. Så det er bare å flå ned ved kjevene. Her ser du her også. Her er framfoten. Da bare gjør jeg det samme her. Så hvis dere tar tak her om det nå, så kjenner dere det hålet som dere logger når dere tok til foten, så bare snitt dere inn ved der. Så er den foten der fri også. Overfor de kjøttetflekk som nevnt tidligere, så kan det bare tas på etterpå. Nå ser dere da at det begynner å komme nok så langt ned på dyret. Så da skal vi snart snu den. Da skal jeg sette den annerledes, så det blir lettere for dere å se. Det jeg gjør da, at jeg vrir den over slik. Så tar jeg tak i skinnet, så gjør jeg det. Bare flår i bortover, så vil vekta da sørge for at da hjelper det med å flå. Ser dere det nå, at den ligger på magen nå, så nå har vekta gjort slik at den ligger i en naturlig posisjon. Da bare lyfter opp skinnet, så bare flå det til. Så som sagt, her bak så må dere være forsiktige, på grunn av at det er så tynt. Det som jeg skal gjøre med det kjøttet her etterpå, at jeg skal ta det til, så skal hunden få det, for de er voldsomt glad i beverkjøtt.
ser dere da at vi kommer til det området rundt rumpa, og da bare snikt over midt på. Så nå jeg vel egentlig snart halvveis kommet. Ser dere nå at jeg var uærlig på grunn av det tunne skinnet? Og det er mye enklere å ta litt ekstra kjøtt og la det sitte på skinnet i stedet for å reparere et hål i skinnet. Men nå er vi halvveis, så da skal vi snu beveren av, og så skal vi gjøre det samme på andre siden. Nei, kommer foten naturlig frem til seg selv på grunn av det snittet som også lå når vi kappet tå foten. Og så må dere gå over og være forsiktige, for her er bevergjellet bak, og den er sterk luft på. Den vil oss ikke få på klærne våre, for å si det på den måten. Bevergjellet blir brukt til flere ting, og du kan bruke den til å både til å ha på plasset der du tror at beveren kommer til å komme. Og dermed vil gjellet gjøre slik at du lokker til deg beveren når du er ute og jakta. Det er mange som bruker det om det for eksempel fellefangst, som dessverre ikke er så utbredt lenger nå i dag som det var før. Men det er utrolig effektivt. Nå har oss da kommet så langt at, så nå skal jeg legge beveren over på morgenen. Og la mye til tyngde gjøre jobben når jeg flår. Bare pass på å holde kniven godt inn i kroppen. Her ser dere nå at jeg møter på den plassen som dit jeg flodde på andre siden møter på nå. Og hvis du skal ha et helt skinn, så burde den delen her være her lukta for mye hår. Men siden jeg skal bruke til et siste underlag, da, så kapper jeg det tå, egentlig, kan du si. Så den fremste delen her er ikke så viktig for meg da jeg logget snitt her. Etterpå.
slik er det da jeg får en bever, for nå, nå har jeg skinneton som jeg kan bruke til sitteunderlag. Jeg kan sende det inn, få det garvet. Og ja, lukke handsker og huve og egne deg vil, og det som det går an å bruke. Så da håper jeg denne videoen her var lærerik, og så skal du ikke se bort ifra at det dukker flere i fremtiden. Nå skal jeg til med å ta til kjøtt og selve beveren, og så skal jeg gjøre så hunden ferdig til fort over.